Hei, velkommen til Skjærgårds. Takk for det. 2012. Ja, hva gleder dere dere til? Det er en bra konsert og alt det. Hvem er på en måte, hvem er den artisten du ser mest frem til å høre på i år? I år så er det Coming People, siden de kommer fra Toten, som vi gjør. Hvor er dere fra? Jeg er fra Søgne menighet. Søgne menighet, kan jeg få et søgnerop eller et eller annet? Hvis jeg sier rødt lys, hva sier dere da? Nei, det er ikke godt å si. Men hvis jeg sier ris, hva sier dere da? Ros, ja. Vi er fra Bergen, og jeg er fra Bærum. Bærum, helt topp. Hva skal dere på festivalen her da? Vi skal slappe av, henge folk og høre på sykt mye bra musikk. Altså, høydepunktet for de aller fleste her er jo å tråkke dette skrittet, berømte skrittet her, der, over på øya. Ikke sant? Se gutta gjøre det. Og da er sommeren i gang, gutter. Hva gleder dere til her på øya? Treffer nye folk. Ha det bra. Hvilken artist er dere gleder dere mest til å se? Jeg gleder meg til tog i kveld. Til en konsert i kveld, med tog. Fordi jeg har restaurant her. Jeg vet ikke, er det tog de heter? Tog eller jeg har ikke peil. Ja? Mm. Eller Lyden eller Jesus Love Electro. Hvordan skal dere bo? Et telt. Et veldig fint telt. Ha en god uke, så snakkes vi i Big Top. Det å komme inn på øya, Risøya, det er liksom... Det er på en måte en liten smak av himmel for mange, tror jeg. I hvert fall det for meg. Hei. Hei. Kan du si hei? Da er vi kommet inn på teltområdet, og da skal vi besøke noen av telterne våre. Flott telt. Hei alle sammen! Hei! Hvor kommer dere fra? Fredrikstad. Råde, Fredrikstad. Råde, Frikstad? Fredrikstad. Ja, Fredrikstad, men jeg sier Frikstad. Hva er det dette er for noe egentlig? Det er et militærtelt. Hvis jeg sier ris, sier dere? Øya! Hvis jeg sier skjær, sier dere? Gå! Skjær! Gå! Skjær! Gå! 2012! Kall! Bra!